Radioresepsjonen er Steinar. Ja, hvor er buksa da, Terje? 400 kroner. Ja. Nei, legger på natt på. Gå tilbake på jobb. Ut, ut, Terje. Superporn, er det deg? Ha det bra. Hei, Steinar. Det er Superporn som ringer deg. Ja, jeg tenkte at det var deg faktisk. Driver du og suger folk mens du ringer til meg nå, eller? Først og fremst driver jeg Thailandland. Norges beste thai-restaurant og takeaway. Ja, det vet jeg. Men du driver den etter boklummetoden, er det ikke sånn? Collectomondo Potifar. I stedet for å bestille, du må huske å avbestille. Ja. Hvem var det du sugde nå? Dag Terje Andersen, arbeids- og inkluderingsminister. Ny streng asylpolitikk. Jeg suger meg gjennom byråkrati. Men er du asylsøker du har suger på? I dag er det happy hour. Du kan bestille forlett og hovedlett for 200 kroner. Men du må velge mellom forlett nummer 2, genkausapalot, svinekjøtt i rød curry, kokos og kaffe og ananas, og hovedlett nummer 6, pad kak nam man hoi gai, kylling i østersaus. 200 kroner, det er ikke så verst. Kjører du ut, eller? Kjører jeg ikke, men jeg kan løsle opp en tur og suge deg bak Ståle Studio, 200 kroner ekstra. Ja, jeg tror ikke det super. Men jeg slår til med en sånn happy hour-meny, en sånn til 200 kroner. På en betingelse. Ja, hva da? Gifte deg med meg, Steiner. Nei, super, du er så useriøs. Hvorfor, Ege? Jeg super kone for deg. Vaske, slipe, rense, koke, steke, lage palmevin. Ja. Jeg kan designe nettsider. Husk bachelorgrad fra Koh Samui School of Graphic Design. Vi kan se på Amerikas funniest home videos på Chaiselong. Suge, le, kose oss, gå i opera, levy, chat noir, Disney showteater. Du velger jeg god kone. Jeg kunne aldri gifte meg med en dame som har sugt Dag Terje Andersen mot betaling uansett. Det skjønner du sikkert, Superporn. Kultur bruker kult til Norge, ikke samme. Alle suger alle i Thailand. Bare ikke nager den grunn, bollekongen. Ja, det der tror jeg ikke noe på. Men tror du på at jeg på Facebook legger ut manipulert bilder av deg mens jeg suger deg for 300 kroner bak høyskolen i Lillehammer? Jeg hører du sier det, men nei, det tror jeg faktisk ikke. Hva med historisk filosofisk fakultet på Blinden? 400 kroner? Super, drit i det. Jeg gjør det. Jeg publiserer det i et øyeblikk. Ha det bra. Akkurat nå gjør jeg det. Hva er vitsen, Super? Hva er vitsen?